Hei! Takk for at du hører på Vikingpodden. Vår podcast drives på dugnad. Alt vårt innhold er gratis, og vi har en del utgifter knyttet til podcasten. Du kan derfor støtte podden ved å vipsa et valgfritt beløp til Vikingpodden, vips nummer 765728. Takk til alle som bidrar. Velkommen til episode 190 av Vikingpodden. Takk. Viking har vunnet borte mot FKH. For en tur, for en kul supporteropplevelse, for de mørkeblå tilreisende, og i det hele tatt for en dag og solid gjennomført kamp med et godt resultat. Helt fantastisk, og jeg vil også faktisk legge til for en helg, for det starter jo ikke i dag, Alexander. Nei, meg og deg er jo kanskje ganske slitne, Lars, for vi hadde live show i går. Ja, det var utrolig kjekt på, hadde på spor 5, første gang der vi arrangerer et livepodshow med en solid line-up med gjester, og ikke minst fantastisk gjeng i publikum. Veldig kjekt at så mange tok turen, og det frister absolutt å gjøre det igjen. Vi har fått en del spørsmål om dette da, komme på YouTube og Spotify som vanlig podcastepisode. Det krever nok litt bearbeiding, det er mye sånn hyling fra publikum og en del pauser sånn som å klippes ut, men det kommer noe, gjør det ikke det? Ja, vi har satt vår videoansvarlige på jobben, Torjør, som sitter i Bergen og jobber med dette. I tillegg så hadde vi ja, et nytt bekjennskap i går som bidro på dette, Alexander. Ja, vi fikk Dag Anders Nyman til å produsere litt video fra kvelden, så det har vi sett første utkast på nå, og det ser veldig, veldig bra ut. Så shoutout til deg, Dag Anders Nyman, takk for at du produserte, og ja, det vil også bli lagt ut på YouTube, og folk som synes det er kult må gjerne sjekke ut hans side som heter dagdrom.com. Se for deg Dagdrøm, bare ut der øen blir en O, dagdrom.com, så det sier jo til Dag. Så, hyggelig fyr, og virker veldig proff og flink, så det var kjekt. Ja, så det kommer også på vår YouTube, som sagt. Så vil jeg bare spørre deg, Alexander, før vi går videre på episoden, hvis du skal trekke frem et høydepunkt fra i går. Fra livepodshowet. Jeg bare må si at jeg synes at Leif Tore Linde er veldig flink, og han kupper begynnelsen i livepodshowet og disse pianospillingene de la. Du satt der og spilte en blå dag, så det var i hvert fall veldig minneverdig da. Ja, han satte skapet der det skulle stå, kan man si. Men det var ja, veldig kjekt. Jeg synes jo også det alltid er gøy å høre Løkberg snakke litt fag. Så du, det er kjempebra. Det må vi høre på ny selv også, for Løkberg begynte å snakke fag og formasjoner og ja, forsvar versus angrep når Viking spiller kamper, så veldig interessant. Og så er det Stas å få lov å sitte ved siden av Vidar Nisje i sofaen da, det må jeg jo si. Ja, så dette kommer altså ut fra vårt liveshow som vi hadde 15. september 2023, der kommer det litt forskjellig. Men i dag så er det klassisk Vikingpodden. Viking har som sagt vunnet på bortebane mot Haugesund, og vi skal snakke om inngangkamp, mål, børs, vi skal få høre noen intervjuer, og ja, da vi er der, så er vel episoden slutt, Lars. Ja, vi får jo bare se hva fremtiden bringer, tenker jeg. Plutselig så kommer jeg på noe helt vilt som jeg vil ta før. Ja, du, da kjører du noe litt sånn impro-podd, det går veldig bra. Hva synes du om denne lørdagen da, Lars? Nok en lørdagskamp for Viking? Ja, det er jo perfekt i en sånn anledning. Altså, det kunne ikke vært bedre. Jeg synes det er utelukkende positivt for en sånn lokaloppgjør. Du ser rammene som blir skapt der folk reiser opp med båt og buss, og stemningen på ferie, og vi har sett noen klipp fra den, kanskje den som folk flest traff på vei hjem. Altså, den ferie fra Arsvågen til Mortavika, der flest supportere, og Viking selv.
Ja, ja, og det ble, det var både synging av sanger og hylling av Sondre Langås, som skulle bare en liten tur opp fra bussen for å kjøpe noe vann. Så nei, det var det gøy, og det tror jeg jo at de som lager oppsettet har sett selv også, for det har, dette er tre eller fjerde på rad at Viking har kamp mot FKH på en lørdag. Det var 8. juli i år, det var 25. juni i fjor og 30. april og 20. november 2021. Så mange lørdagskamper mot FKH, det settes pris på. Og den rammen som blir skapt i dag er jo helt enorm. Inngangen da, utover at vi var i Haugesund på en lørdag, mange supportere reiste opp, altså 2000 reiste jo opp, men laget var jo litt, hva skal jeg si, det var noen påtvungne endringer på de 11 da, som skulle spille fotball ut på der for Viking. Ja, vi diskuterte litt på, når vi kom frem på stadion på, og satt på presserommet, at det er litt sånn hangling i Viking. Brekalo kom hjem fra landslagssamling med skade, usikkert om han rakk kampen. Kristoffer Løkberg slo seg selv i leggen med golfkøller. Nei, det var ikke det, men han har i hvert fall skadet seg. Skadet seg på tredemølle. Utrolig. Ja. Men han var i hvert fall ikke aktuell. Herman Haugen gikk av trening på fredag, og Sondre Bjørsol har vært usikker siden Vålerenga-kampen. Så det var litt spenning knyttet til hvem Viking ville stille med på banen. Men heldigvis så har vi en ganske solid tropp. Ja, og du var ute og tweetet noe om Norges nest beste stopperpar og Norges beste stopperpar. Ja, et hakk foran oss på litt på skrå, så satt Johnny Stensnes og David Brekalo og skulle se på kampen, så tenker jeg at det beste stopperparet må jo være det som spiller for Viking, så Sondre Langås og Gibraltar har vist seg solide i skadefravær til de andre. Det har de absolutt, og det ble en ny smultring i dag. Hvordan synes du vi kom i gang da, Lars, når det er avspark? Og, ja, du driver jo å sose litt og ta litt bilder. Ja, jeg forviller meg ned bak målet som Viking angriper. Rente jo med at det var der det ville skje. Vi får en ganske bra start, vil jeg si, og Viking går går til angrep, og det kommer en sjanse allerede det sjette minutt. Det gjør det. Det er Viking som er best ut av startblokkene her, vil jeg si. Og jeg synes Sander Svensen var frisk innledningsvis, og jeg synes han har kanskje det for vane da. Han skyter her i det sjette minutt, og det blir blokkert til corner, men er ofte frisk Sander Svensen innledningsvis og forsvinner gjerne så litt ut av kampene. Litt motsatt av for eksempel Zlatko Trippic, som du må ha på banen helt til slutt. Så ja, stor sjanse i hvert fall der i det sjette minutt, som sagt, kunne endt bedre. Ja, og det er jo litt av det som Viking spiller, så blir Sander Svensen trekker seg inn i midten som en tier, i stedet for å ligge helt på kanten, som blir mye involvert, og har vært veldig solid. Så Viking spiller jo veldig mye opp på venstre siden sin i dag, med Patinama og Trippic, og synes Patinama har en, ja, spesielt første omgang, så en veldig, veldig solid, både offensivt og defensivt, og lugger litt mer på høyre siden. Altså jeg sier at Sander Svensen er frisk, men han har jo også da en rolle mer sentralt i banen. Han er jo ikke det de kaller breddeholderen på høyre siden. Det, ja, har Kristoffer Løkberg også sagt litt om i livepod med Vikingpodden. Det er jo Sondre Bjørsol som pleier å holde bredden på høyre siden, og nå kommer Janni inn på hans plass, og er kanskje ikke så drillet i å spille høyrebekk på den måten? Nei, Janni har jo spilt litt høyrebekk, men det er vel en stund siden sist, tror jeg.
Og jeg tror nesten uansett hvem du setter inn, så er det vanskelig å erstatte Sondre Bjørsol, som har vært veldig bra. Janni har jo selvfølgelig offensive kvaliteter, men det å balansere det med, samtidig som han har det defensive ansvaret som Sondre Bjørsol har, det å bare hoppe inn er ikke så lett. Så. Nei, det er ikke det. Men er du enig, det er Viking som er skarpest her i begynnelsen i alle fall? Ja, altså jeg står jo bak målet, så det er litt vanskelig å se alt, det er vel, men det jeg registrerer er jo at det er veldig lite Haugesund får til. Viking er stadig fremme, og det blir, som så ofte før, så blir det en del nesten. Altså det der, de klarer ikke å spille seg til så farlige sjanser som de gjerne vil. Og heller ikke så ofte som de kanskje vil. Nei, og det er jo en utfordring. Men for 18. minutt så er det jo Harald Nilsen Tangen da, som har kanskje også en av de I det 18. minutt i hvert fall, så er det Tangen som til slutt får avsluttet et angrep som går ganske raskt fremover da. Vi spiller oss ut helt fra stopperne våre. Så er det jo nevnte Sander Svensen som setter fart oppover i banen og får spilt til Tripic, som går, slår videre til Patinama, og inn igjen i feltet så avslutter Harald Nilsen Tangen via en Haugesund-spiller og i stolpen. Ja. Så ja. Det er et bra angrep. Her er det jo en av de gangene der de bruker høyre siden i oppbyggingen. Så det funker jo bra her. Ja, så er det samtidig igjen da Sander Svensen som ikke, han er ikke breddeholder igjen, som jeg nevnte i sted. Han springer jo inn midt i banen da. Så, men stor sjanse for Harald Nilsen Tangen i alle fall. Hva synes du om Tangen i dag? Tangen i dag, det var jo, holdt på å si, passe bra når Rogalands Avis lager en stor sak om han, at han får komme inn og spille. Han, jeg synes det er ganske sånn som Tangen har vært egentlig i store deler av året, at det er mye bra, og så er det nesten veldig bra, men mangler liksom det der siste giftige. Det er et par ganger han får en touch som er litt for lang, eller sånn, men han er jo viktig i mye av det vikingskapet, og han er mye involvert, så jeg synes han gjør en god kamp i dag. Ja, så han profiterer her på at Patrick Jasbeck er litt jetlagged og ikke var klar da for å starte. Ja, for det glemte jeg å si i inngangen til kampen, så var det jo disse våre from the Aussie land, ikke? Australienerne. Ja, de har vært på landslagssamling og kom sent tilbake med jetlag, og derfor var både Nick D'Agostino og Patrick Jasbeck ikke aktuelle for å starte. Og da er det jo bra at Tangen er klar. Og så er det jo Bell og Solbakken som også spiller på midten, og det, ja, vi skal se et lite intervju etter hvert med Morten Jensen om denne midtbanekonstellasjonen som, ja, ikke fungerte helt optimalt. Det ser vi vel også, og det tror jeg, hva skal jeg si, kanskje det mest fotballfaglig trente øya, men det er jo lett å se for meg at Bell jobber med å finne ut av den nye rollen. Ja, Bell, som var kanskje Eliteseriens beste midtbanespiller før han dro i 2021, og som får lovord fra Kristoffer Løkberg, som trekker uoppfordret frem at han har vært outstanding på trening i det siste, når vi har vår livepod i går. Og kanskje ikke så outstanding som Kristoffer Løkberg, som hadde vunnet 15 av 16 internkamper da. Men det klarte han også å nevne. Ja, ja, selvfølgelig. Ja. Men det er jo en litt ny rolle for han, som for Viking spiller jo ikke helt likt som de gjorde når han var her sist. Mm. Men jeg snakket litt med Joe etter kampen i dag. Han, det skinner jo veldig gjennom og hvor glad han er for å være tilbake i Viking, og at det, også, alt er bedre, sa han nesten, at nå er når han dro, og at det er veldig kjekt å spille fotball, de skaper mer, og de er et bedre lag, men for hans egen del så er det jo litt igjen å finne ut av hvordan den spiller sammen med Solbakken, hvordan det der med å ligge to, balansere det med å være to som ligger. Vi kan jo kanskje bare høre hva Morten Jensen sa i intervju med deg om det såkalte posisjonsspillet. Mm.
Du sier at du sliter med posisjonsspill inn på midtbanen i første omgang. Kan du si litt mer om hva det betyr, hvordan vi ser det? Ja, jeg synes vi virrer for mye struktur. Vi skulle bare stolt mer på posisjonene våre. Jeg synes at vi ble litt vandrende ut fra strukturen vår for å komme på ball, som gjorde at når vi skulle ha spillvendinger, så var ikke spillbrikkene på rett plass. Så fikk vi justert det til andre omgang, og da så det bedre ut. Så, men ja, det er bare litt hvordan vi velger å kontrollere kampen med ball. Ja, er det, han sier at de spillbrikken er ikke på riktig plass. I mitt hode så ser jeg av og til at Solbakken og Bell prøver i en viss grad å gjøre det samme, cirka. Er det riktig å si? Synes du, Lars? Både ja og nei. Men jeg stod jo som sagt bak målet og tok noen bilder. Jeg tok et bilde som jeg kanskje synes kanskje kan være litt sånn illustrerende for dette, fordi på et tidspunkt så ligger de tre på midten, altså Tangen, Bell og Solbakken, på en linje som de kunne holdt en veldig lang linjal i hånda, og det tror jeg jo ikke at de ønsker, sant? At, de kunne spilt twister på samme brett, liksom, eller nesten. Ja, det var, jeg vet ikke, altså det er vanskelig å se hvor langt det var mellom de, sånn. Men du har et bilde som du har tatt med kameraet ditt av dette, at de ligger tett på. Ja. Skal se om vi ikke finner frem det, så kan vi legge det inn her. Det kan vi legge her, eller på sosiale medier, eller ja, begge deler. Men det er jo selvfølgelig dette å klare å komme inn i en ny rolle, det vil ta litt tid, og jeg tror at trenerne er liksom villige til å akseptere at det gjør det, og at vi kommer til å se Bell og Solbakken neste kamp også, og at det vil se gradvis bedre ut, og at forhåpentligvis da de trenger bare en kamp til, så har det knokket koden fullstendig. En ting som du ser Joe Bell justere seg på i denne kampen også, er dette med å presse høyt. Innledningsvis så, i hvert fall sånn som jeg ser det, så er han ikke villig til å gå høyt, ikke sant? Støte og møte Haugesund høyt i banen. Og det kan jo være noe av denne sekser-historikken, altså dette holding midfielder posisjonen som da Solbakken har, hva er det man kaller det igjen når man er sittende? Sittende, ja. Den dype på midten i den treåren på midten som Solbakken er nå, som Bell har vært før, og kanskje det henger litt igjen da når han ikke er den som ønsker å løpe opp og møte Haugesund høyt i banen. Så, men det justerer han seg på, så kanskje du får rett. Kanskje det kommer sånn en permanent justering, og dette går seg veldig fint til. Ja, så synes jeg, selv om det ikke er perfekt i dag, så er det jo fortsatt ganske solid, som jeg vel nevnte, så er det veldig lite at Haugesund kommer med det. De har en ganske stor sjanse i første omgang. Ja, vi kan jo ta den kanskje nå, for det, vi skal jo snakke litt om Gunnarsson også, for det er jo, Gunnarsson blir jo ofte, mener jeg, ikke testet nok, men i dag blir han testet noen ganger for å vise at han er en god keeper da. Så i det 24. minutt så bryter jo Haugesund når Viking prøver å spille seg ut. Vi har sett de drita seg ut på det før noen ganger, Viking. Det er en hard passning fra Gunnarsson opp til, er det Janni? Nei, Svensen er det vel, som får mann i rygg. Så har han en litt lang touch, får mann i rygg, og så kommer Martin Samuelsen seg fri, og der synes jeg også Sondre Langås som får spoiler, han får banens beste av Vikingpodden. Der synes jeg han gjør en god jobb med å komme seg på rett sida og gjøre det vanskeligere for Martin Samuelsen, der han egentlig er en posisjon som han er helt alene med keeper. Mm. Og en ganske god avslutning, og en litt løs avslutning da fra Martin Samuelsen, men da er han i aksjon. Gunnarsson ville kanskje vært offside også, dette. Ja, ville tatt det, men Det er vanskelig å si, men det ligner på offside i hvert fall. Mm. Gunnarsson for øvrig har vært veldig god lenge, og fortjener å bare få en liten ekstra hyllest. Så det er veldig godt å ha han bak der, sånn han har sett ut de siste 11 kampene i hvert fall. Ja. Et moment til som du har notert, Lars, det er jo dette med at Janni går inn i rollen til Sander Svensen. Ja, det at de bytter litt på,
tror jeg, jeg vet ikke om det var bare akkurat da, eller om det var... Rundt det 30. minutt, er det da du har... Ja, det var da jeg så, da lå jeg plutselig... hvordan ble det da? Janni lå mer sentralt, og Svensen lå bredt. Og der er jo, altså Janni har jo spilt mye på midten, så... Kanskje at de hadde lyst til å variere litt på hvordan de lå. Dette er jo da offensivt veldig merke. Jeg tror ikke Svensen var nede på høyrebekk. Nå ble jeg usikker. Ja, men jeg kan i hvert fall si at dette er noe jeg har hakket litt på. Da er jo dette med denne som er breddeholder på høyre siden. For det er jo, jeg sier jo at vikingspillet er vridd, ikke sant? At for Zlatko er jo breddeholderen på venstre siden, mens høyre kanten, Svensen, er ikke breddeholderen på høyre siden. Så jeg har i hvert fall litt lyst til at de kunne vært litt mindre forutsigbare på det, men her vet kanskje Morten og Betty bedre enn meg, og vet at det er viktig å ha overbefolket sentralt inne da, for å bryte ned lag som... Ja, som ligger defensivt. Nå kanskje ikke Haugesund under denne nye danske treneren sin. Et sånt lag som bare ønsker å parkere bussen og forsvare seg til poeng. Men ja. Men Viking kan sikkert med fordel variere enda litt mer hvordan de angriper. For vi har jo Salvesen der inne. Jeg synes ikke det er veldig mange høye innlegg i dag. I hvert fall ikke i første omgang. Så det å bare... utfordre på langs sidene, ned til linja. Du ser den første sjansen vi så med, nei, ikke første, men den der Patinama legger inn. Der har jo han kommet rundt. Hvilken situasjon sikter du til nå i kampen? Sander Svensen sitt skudd i det... Sjette minutt? Nei, Tangen sitt skudd som ble blokkert via stanga. Ja, riktig, ja. 18. minutt, den sjansen. Ja, den vi så. Der er jo, har jo Patinama kommet seg opp og kommet liksom rundt på siden for lagt 45 ut. Mm. Men å variere med innlegg og med langskudd, vi har skåret noen langskudd i år. Solbakken prøver seg en gang i dag, det er ikke like bra som vi har sett før. Men når du har såpass mange sterke... altså gode kvaliteter, spillere med ferdigheter som du kan utnytte enda mer, synes jeg da. Sant? Hodestyrken til Salvesen, skuddfoten til Solbakken og flere. Spiller ikke på Salvesen sine styrker i dag, jeg er enig i det. Han blir mye et oppspillspunkt til tider, og det er ikke hans styrke. Det er jo D'Agostino langt bedre, mener jeg. Ja, så blir han litt løpende mellom. Han gjør jo som alltid en solid jobb i pressspillet og en god førsteforsvarer. Men som du sier, de klarer ikke å utnytte hans styrker til det fulle. Så, ja. En sine styrker som ble utnyttet til det fulle i dag, kanskje han nok har enda mer å gå på, men god utnyttelse av Sondre Langås, da, midtstopperen vår, som skårer mål i første omgang i det 42. minutt. Der er det jo en litt spesiell situasjon. Feilkast fra Zlatko da. Feilkast fra Zlatko Trippic til Nilsen Tangen som får frispark. Det er jo, ja, det har akkurat vært, jeg trodde det akkurat hadde vært corner, men det var et kast da. Mm. Og så blir det frispark omtrent ved cornerflagget som Zlatko Trippic slår inn innoverskudd. Og der har Viking flyttet opp stopperne sine, og den ballen lander jo både på hodet til den danske stopperen til Haugesund, hva heter han igjen, nummer 6? Ja, Kristensen, jeg sa. Kristensen, ja, den danske stopperen til Haugesund. Kristensen og Langås treffer ball ganske på likt. Ja, det er vanskelig å se hvem som er helt sist på han, men det er jo ikke feil å kreditere den til Sondre Langås på noe vis, tenker jeg. Nei, veldig fint hodestøt der i lengste hjørnet, så... Jeg tror han Kristensen for øvrig var midtbanespiller, men det er jeg ikke 100% sikker på. Nei, det er bra. Det er et godt slått frispark, og det var, holdt på å si, et Zlatko Trippic trengte litt den, eller jeg vet ikke. Han var ikke sånn knallgod i første omgang. Han var en del involvert, og det var mye nesten som det var med noen andre, men Zlatko Trippic spiller seg oppover, som du nevnte, litt motsatt av Sander Svensen. Ja, nå kom jeg på, husker du hva, for det var en situasjon foranledningen til målet,
Nei, nå vet jeg ikke hva du sikter til. Før dette, grunnen til at Viking forkaster. Ja, jeg husker ikke hva som var foranledningen. Det er jo da at, Salvesen blir spilt gjennom av Zlatko Tripic, og han skyter, eller skal skyte. Ja, så... Men som vi kanskje, jeg vet ikke om det blir feil å si, men jeg synes at ofte så blir det litt sånn, Salvesen skal gjøre kanskje en touch for mye, eller vente litt for lenge med å gjøre det han vil. Og her sa jeg til deg at han tok et lite mellomsteg for mye, uten at jeg har sett det igjen. Ja, jeg husker du refererte til, altså det er foranledningen til målet som du sier, der Viking får kast etter et skudd fra godeste Salvesen. Og da er poenget ditt at han tar ikke et touch for mye, men han venter. Ja, han kunne liksom... Skutt i stegen her, eller? Det er lett å si da, men ja. Sant, at han bare rappet til på... før han liksom må ta et lite mellomsteg for å lade opp skuddet. Så kom rekkestopperen til Haugesund og kom inn i situasjonen og få seg selv rett posisjonert. Og nå gikk det jo fint for det ble målrett etterpå, men det er en ting som jeg sitter med et inntrykk av at vi har snakket mye om, at Salvesen bruker litt for lang tid, eller at det blir mye nesten at han får til. Jeg tror de som hører på kan se for seg en del sånne situasjoner der Salvesen har skutt, og så treffer skuddet clean i blokk som har rukket å komme på plass. Mm. Så det har skjedd ganske mange ganger denne sesongen, og det er jo bra at han tar noen skudd da. Men kanskje noen av disse ja, enten har ventet for lenge, eller det blir en feilvurdering. Så. Ja, det var i hvert fall min tanke, men det var bare... Ja, det var før målet, så målet gjør jo at det var fullstendig verdt det. Det var sikkert planen hele veien fra Viking. Det var nok det. En annen som får satt inn en blokk som noe av det første som skjer i andre omgang. Er vi ferdig med første omgang? Eller? Ja, er vi ikke det? Ja, da vil jeg bare si en ting som er mer sånn generelt i første omgang, at stopperparet vårt viser i første omgang sine styrker, og... Diop med passningsfoten sin, men også Langås, han treffer på absolutt alle passningene han gjør i dag ifølge Fotmob. Og så ser vi farten til Langås. Ja, du, det var veldig bra du tok opp, for det var et av mine høydepunkt. Mm. Det var løpsduell mellom Sondre Langås og Krygård på Haugesund, der de er egentlig, altså hvis Krygård hadde vært en raskere fotballspiller, så hadde han vært alene igjennom og skulle møtte Gunnarsson, men Sondre Langås bare springer jo fra han i løpsduell. Og jeg hørte på intervju med Morten Jensen gjør med TV2 rett etter kampslutt, tror jeg. Så sier Morten Jensen at han har klokket inn på 36 km i timen toppfart, Sondre Langås. Og uten at jeg har sjekket det, så er jeg ganske sikker på at det ville vært i hvert fall topp 10 i Premier League. Så kan det jo være akselerasjon må litt opp for å være helt der. Men internasjonalt snitt over noen av kvalitetene hans da. Ja, absolutt. Så, og det ser vi flere ganger da. Han har god kontroll på det som blir spilt i bakrom. Og det er en situasjon, det kan være den samme som du refererer til, men der det virker som Diop ikke stoler helt på at Langås skal rekke den. Så Diop er på vei inn i samme duell. Det var et par anledninger, for jeg synes jo at det ser ut som Bell ved et par anledninger ønsker å gjøre det som Solbakken gjør, og så er det et par anledninger der stopperne våre også prøver å gjøre akkurat det samme, men det straffer seg ikke. Så det går helt fint, men det... Begge to har jo spilt bare med Brekalo, så kanskje de er vant med å spille liksom dekker opp for ham. Den rolle da, ja. Så ja, for øvrig også et par sterke gjenvinninger for både Bell og Tripic, som jeg synes var minneverdige. Ja. Da er jeg ferdig med første omgang. Da er du ferdig med første omgang, og da glir vi elegant over i andre en omgang der jeg mener at ja, kampen endrer litt karakter. Haugesund har litt mer ball, har de ikke det? Ja, de har litt mer ball enn de hadde i første omgang. Men igjen så er det ikke store farligheter de klarer å skape. Men Viking, kanskje de første fem, har
blir litt sånn presset litt tilbake, og så før Viking tar litt over igjen, men det er kanskje her det kommer en sjanse. Ja, det 48. minutt så har Haugesund en av omgangens største sjanser, og jeg synes vi egentlig er litt heldige der når ballen blir skutt via Patinama og til corner, for der kan Høysmann på Haugesund bare kline han opp i nærmeste hjørne. De får ballen inn på en 10 meter, og så kan han smelle til, men rappe til rett i Patinama, som blokkerer fint til slutt da, ut til corner. Ingen som tar det løpet der, et godt løp av Høysmann. Jeg tror det er debutant for Haugesund. Men når jeg ser reprisen, så står jo både Patinama og Gunnarsson helt rett. Så altså Gunnarsson dekker nærmeste, og Patinama er jo, altså han kommer jo fra langhjørna, så det er naturlig at han dekker det. Og hvis det skuddet hadde kommet som du hadde ønsket, hvis du var FKH-supporter, hvis det hadde kommet i nærmeste, så hadde Gunnarsson tatt han. Ja, du tror det, ja. Han var jo på jobb i dag. Ja, det måtte vært et godt skudd hvis ikke. Mm. Altså sånn, ja. Jeg tror når jeg ser dette målet, nei, ikke målet, når jeg ser sjansen live også, så opplever jeg at det er enda tettere på mål enn det man kan se av reprisene da. At skuddet blir løsnet fra en 10-11 meter, så ja. XG på 0,15. Ja. Ja. Det er ikke så veldig høyt, men klart noen skudd har XG på 0,01 også, så ja, alt er relativt. Ja, det er jo noen som har XG på 0,12 uten å forskuttere alt for mye. Er det det vi skal snakke om nå? Er det det som skjer i det 65. minuttet? Han har XG på 0,12. Det er det som har XG på 0,12. Ja, for Viking skårer jo på en kontring i det 65. minuttet. Da er det jo Haugesund som har hatt en del ball. De hadde 60% possession i andre omgang Haugesund. De prøver å spille seg opp, og de går litt i veien for hverandre, og så har Samuel Adegbenro kommet på banen. Ja, Viking gjør tre gode bytter i dag, men det Adegbenro gjør her, han vinner ballen og bare setter fart fremme ved, og så en kamuflert passning, sa Morten Jensen, en kanskje forventer at han prøver å finne Salvesen, men han ser Tripic og, som roper som en gal for å få han, og en god avslutning av Tripic der han bare legger han i lengste hjørne rundt forsvareren, så ja. Der var det, tok han seg akkurat nok tid til å prikke den på et sted. Løper jo fra egen halvdel til 30 meter før han slår denne passningen på tvers av Adegbenro til Zlatko Tripic, som ikke gjør noen feil. Og du nevnte at det er en lav XG, altså lav sjanse for mål egentlig. Og det har jo med hvor Haugesund sin stopper, denne gang tror jeg det stopper, nummer 4 på Haugesund, kommer ut og skal blokkere, og han kunne veldig lett bare skutt rett i stopperen Zlatko Tripic. Hadde det vært Diop eller Jasbekk eller Løkberg som var der, så hadde, eller Viljar ved vattnet, så hadde ikke den gått i mål. Nei, han har skårt noen sånne før Zlatko Tripic, der han kommer fra sin venstre kant og kan curle de flatt i keeperens venstre hjørne. Ja, men disse byttene, jeg hopper bare litt tilbake, som Viking gjør i det 62. minutt, med Bell og Janni og Svensen, er det vel som går ut? Ja, det er vel riktig, som jeg, du sa, det er i hvert fall Adegbenro, Bjørsol og Jasbekk som kommer inn. Det høres riktig ut. Ja. Solide bytter, det er landslagsklasse på hvert fall to av de som kom inn, synes jeg. Ja, hvem er det som ikke er god nok til å være på landslaget av Adegbenro, Bjørsol og Jasbekk, synes du? For Nigeria har kanskje det beste landslaget, uten at jeg er sikker på det. Ikke, aldri, ikke av alle landslag, men... Nei, av de tre aktuelle. Jeg tror aldri Adegbenro har vært i landslagstroppen til Nigeria. Nei. Bjørsol har heller ikke det, men han burde i hvert fall vært aktuell nå, som denne sesongen. Men det er sterkt å kunne hive inn de tre da. Ja, og Viking gjør jo flere bytter og greiene, men du mener de neste byttene også er gode, men det er jo i det 62. minuttet at Adegbenro, Bjørsol og Jasbekk kommer inn. Ja, jeg synes det gjør jo at Viking kanskje, hold på å si, vinner tilbake kontrollen over kampen da. Ja, jeg er enig, og jeg
tror jo at Joe Bell for eksempel skal ta steg, men jeg blir jo mer rolig, må jeg bare innrømme, når Jaspek kommer inn på indre løperposisjon. Ja, jeg tenker jo at akkurat nå så er det Tangen og Jaspek som kjemper om den samme plassen, heller enn en Bell og Jaspek. Jeg er enig, men bytte er jo da Bell ut og Jaspek inn. Så, nei, det fortsatt, selv om de hadde denne sjansen, Haugesund, så synes jeg ikke skaper så mye, og Viking, det er veldig solid gjennom hele kampen, synes jeg er en solid gjennomført kamp totalt sett. Det er ikke mange sjanser Haugesund har i andre omgang heller. Nei, det kommer vel litt på tampen, de får til en slags slutspurt. Ja, det er jo typisk, altså Viking leder 2-0, de legger seg selvfølgelig litt lavere, men jeg føler meg helt trygg jeg, på at dette rom i land. Når, for vi snakket om det før målet kom, at her må Viking nok ha et mål til hvis de skal klare å ro den i land, for det er jo typisk sånn kaos i sluttminuttene. Vi så det mot Vålerenga forrige kamp, og da er det jo ja, sånn sett et veldig herlig tidspunkt å få det på, og i det 65. minutt, ikke sant, det er ikke i det 88. Da kan man puste litt rolig, og noen mener det er en farlig ledelse med 2-0, men det viser jo Viking i dag at det går an å spille en kontrollert fotballkamp der. Du nevnte også byttene, ikke sant, jeg mener med, i likhet med deg at vi bytter oss mer solide. Så kan man selvfølgelig argumentere spiller for spiller, at det ikke liksom er fasit å gjøre det hver kamp, men nå blir det veldig bra, og D'Agostino kommer jo også inn i det 72. Jeg mener at han også bidrar veldig godt da, når han kommer inn. Han har en nydelig takling etter at Samuel blir taklet først. Og nei, det er jo kjempekjekt at vi kan bare, altså sånn, tenk de spillerne vi har i Viking nå om dagen, det er jo det, en snakke om denne troppen, styrken til troppen til Bodø/Glimt spesielt. De har jo brukt mange flere millioner på troppen sin enn Viking, men samtidig, Viking har sagt nei til veldig mange millioner for å beholde denne troppen. Det er ikke, jeg kan ikke se at Bodø/Glimt har så mye sterkere tropp enn Viking. Nei, de har solgt seg litt ned, holdt de på seg også. Og, ja. De skal jo spille nye spillere. Ja, så det ser veldig bra ut, og det var en ting jeg ville ta. Jeg kan bare si kjapt om D'Agostino da også, at i den fasen som kampen er i da, når han kommer inn i det 72. minutt, så dette med at han er et godt oppspillspunktmening også blir ganske viktig da, for han lager en annen type uro for stopperne til Haugesund i den delen av kampen. Og etter hvert også da gjør seg gjeldende defensivt, som du også er inne på, litt med taklinger og noen sugende returløp og sånn, som du ikke får av Salvesen på samme måte. Han er en god pressspiller, Salvesen, men ja, vi sier at Jaspek har litt sånn fyrstikkbein, og det har på en måte D'Agostino også. Ja, jeg ville jo vurdert seriøst om han skal få starte neste kamp for ja, det er ikke så dumt å kunne hive inn på Salvesen heller sent i kampen, men nei, og glad jeg ikke sitter om og må fortelle D'Agostino uke ut i uke at han ikke får starte. Det er sant, og så er det noe med at hva leverer Salvesen, han leverer jo tidligvis bra, og hvor mye tillit trenger du versus hvor godt har du av og til av en kamp på benken for å ja, øke sulten litt igjen. Det kanskje vi skal se neste klipp her. Det er ikke et høydepunkt, kanskje? Ja, det var en ting vi ville trekke fram, og det er bare godeste Sondre Bjørshol, som er oppe på en visitt som han da ofte er. Ja, god spenst, og her er det vel egentlig bare, jeg ville trekke fram den dagens dommeravgjørelse med negativt fortegn, vil jeg si, når Sondre Bjørshol hopper opp og bare knuser Krusnell på Haugesund i duellen.
Ja, den, altså, det er jo håpløst og frispark. Det er jo veldig rart. Nå får det jo ikke noen konsekvenser, for Salvesen sin avslutning er ikke internasjonal klasse over. Nei, Salvesen skyter etter at det kan være en hård og vunnet en duell, men ja. Kan være en hård og fløyt, og kan vi si. Og derfor bommer litt på ballen han skal avslutte. Ja, men det er jo det som er en av styrkene til Sondre. Han, altså, er der fremme, har gått på det løpet, og så er han duellsterk. Og timer løpet veldig, nei, opphopper veldig godt, så ser jeg ut på at det er litt arm som lander opp på Haugesund-spilleren. Nei, altså, det er jo, Krusnell springer jo inn, altså rygger inn i Bjørsol. Ja, så jeg... Jeg tenker nesten her at Sondre Bjørsol burde studert Harry Kane litt. Harry Kane, Bayern München-spilleren, er det du siktet til her? Ja, ja, Kane, ja. Ok, jeg tenkte... Tysk, sikkert Kane, men... Ja, sant, han bytte navn. Ja. Nei, for han har hatt en del fått en del sånn frispark der han har... Rygget inn, ja. Gjort seg til en bok. Han gjør seg til en bok og dukke. Ja, nei, det er Krusnell som har sett på Harry Kane, sånn var det. Ja, sånn var sant? Det. Ja. Krusnell har sett på Harry Kane, tenkt, ah, her kan jeg rygge inn og legge meg, får jeg frispark. Så, nei, det... Sondre Bjørsol, han er livets mann. Livets mann. Timer opphopper godt, og en plass må han ha armen sin, som du sa til meg. Ja. Så da, hvis det kommer en spiller ryggen inn i den, så er ikke det automatisk et frispark. Sondre Bjørsol er jo også, altså, vi nevnte at FKH setter inn en liten slutspurt. Sondre Bjørsol... setter inn en slutspurt han også? Ja, han setter også inn en slutspurt, og det gjør vondt for... Sondre Bjørsol, dessverre, det er Haugesund da, i det 87. minutt som slår en lang passning opp på sin venstre side. Der er Sondre Bjørsol, og er først på ballen, men pådrar seg en strekk da. Og da blir det farlig i fortsettelsen når Haugesund spiller rundt og i Viking sin 16 meter. Litt sånn flipperspill først der, ja, med så, litt headinger og klareringer. Så snubler vel Solbakken og... Solbakken sklir, og nei, ja. Det er kaos. Det er typisk sluttminuttene. Ja, og da kommer jo Gunnarsson da på banen igjen og gjør en veldig fin redning her. Skikkelig refleksredning og forskyver seg bra og får slått ballen... Står inne i eget mål og slår den ut. Ja. Så veldig bra. Synd for Sondre Bjørsol som har kom inn da som innbytter i denne kampen og får ikke starte neste kamp etter alt å dømme etter denne strekken han pådrer seg. Ja, jeg tok en liten prat med han også uten kamera, for han hadde ikke så god tid. Han var jo ikke sånn kjempe nedbrutt. Jeg synes selvfølgelig var kjipt, men han har jo hatt håp om at han får det samme type smell som han fikk i Vålerengen-kampen, sa han. Og da tok det jo ikke så lang tid, så han håper at det ikke tar veldig lang tid. Men jeg tror vi skal være positivt overrasket hvis vi har han tilbake til Molde-kampen 1. oktober. Det er om 2 uker. Det spørs om han er klar da. Trenger nok kanskje etter den landslagspausen som kommer. I begynnelsen av oktober der. Så ja. Vi kan jo bare, vi har snakket om byttene vi gjorde da i dag, Lars, og vi har nevnt 4 av de. Vi kan jo nevne også siste mann som kom inn da, Sondre Auklend. Han føler jeg ikke, han spiller jo en 10-11-12 minutt. Ikke så merkbart innhopp. Greit nok. Ingen store feil, og ingen... avgjørende inngripen offensivt, så ja. Ja. Det er ekstra futt i laget, altså ekstra friske bein. Ja. Og, så Morten Jensen så sa i intervjuet, sett inn 3 friske bein. Ja, i det 62. minutt. Ja, det er gøy. Hvem setter inn på 3 spillere med 6 bein, og kun 3 av de har friske bein, eller ett hver, eller hva? Ja, ja, det får vi spørre om en annen gang. Men en liten ting på Sondre Bjørsol sin strekk. Husker du når Brann var i Skien og spilte mot Odd denne sesongen? Nei, det var ikke spesielt minneverdig for meg.
Nei, det ble jo veldig mye føss rundt Bård Finne og han, hva han heter da, stopperen, heter han Solholm Johansen, jeg vet ikke. Stopperen Todd fikk strekk i løpsduell med Bård Finne og går ned, og Bård Finne spiller ballen ut. Ja. Så Sondre Bjørsol, han er en oppoffrende fyr, han gjør jo alt for laget, så han prøver jo å fullføre løpet og få den ballen vekk. Klarer ikke å, det sa han også, han følte han å fuste på den ballen, men klarte ikke å gjøre det han ville på grunn av strekken. Så spørsmålet om Haugesund-spilleren hadde gjort det samme som Bård Finne hvis Bjørsvold hadde gått ned og lagt seg og hylt av smerte, men ja, det er jo litt kult at han ikke gjør det også. Ja, så vil jeg ikke være så streng med Haugesund-spilleren. Klart, det er veldig fint, sånn som Bård Finne, da, bra good sportsmanship. Ja, jeg er helt enig med det som Sivert... God sport, sånn heter det på norsk, ja. Jo da, men det var også et gøy intervju med Sivert Heltene Nilsen, kaptein til Brann rett etterpå. Han var sånn, han virket ganske oppgitt over Bård Finne. For det er jo sånn som skjer, det er ikke en hodeskade, det er ikke en svelt tunge eller noe som på en måte krever umiddelbart tilsyn, og det er jo, altså her er det, blir Bjørsol, han gir for mye. Og ja, og det skulle være mitt poeng også, at jeg klarer ikke å klandre FKH-spilleren her, det skal tenke veldig raskt, og det er naturlig å bare spille videre, så fint det ikke ble mål, og bra, solida Bjørsol, som du sier, som ikke bare legger seg ned. Og som nevnt så kom jo Sondre Auklend inn før denne situasjonen, og han var jo Vikings femte og siste bytte, så da fullfører jo Viking med teamen da etter Sondre Bjørsol går ut med denne skaden. Ja, det, så er det, ja, det ebber litt ut. Det er særlig en situasjon der det er tydelig at Viking ikke har en høyrebekk på høyrebekken, der Jersbekk bare kaster seg frem og åpner opp rommet bak seg. Men det er nok godt. Ja, for det blir litt sånn, litt armarbeid, spesielt på den høyre siden til Viking på slutten, for da bytter jo Zlatko Tripic siden og skal være med å demme opp sammen med Patrick Jersbekk, der som Bjørsvold har vært, så spiller Vikingen 4-4-1 med Adegbenro på topp. Stemmer det. Så ser litt rart ut, spesielt i mangel av en høyrebekk der. Ja. Og så, som sagt, det er blitt ut Viking vinner, og jeg så et godt poeng på Twitter, eller X, at Haugesund har veldig ofte hatt en eller annen spiller som du er litt redd for, som kan gjøre, med et øyeblikksmagi, kan gjøre trylle. Men det har de ikke nå, synes jeg, og vi skal heller ikke glemme at dette er et Haugesund-lag som sliter med å ha dårlig form, og har treneren har trukket seg, og de har fått inn en fyr fra akademiet som ingen har hørt om. Så det er liksom ikke, altså vi skal ikke hoppe her i taket over å spille en, ja, en ganske solid kamp uten å overbevise mot FKH. Men ja. Ja, det er et veldig godt poeng. Det er, man må huske hva motstander man spiller mot. Altså, kampene mot FKH lever jo alltid litt sin egne liv. Vi har slitt mot de, og når vi har vært på papiret bedre enn de, og møtt de spesielt borte. Ja, ja, det er både, altså to år på rad, vi tappte 4-2 før i år. Og det er et, altså det er det nærmeste vi kom med et lokalderby, og de får jo fullt stadion i dag, mye av vikingfolk, men også et bra trykk fra hjemmesupporterne. Så du sier at det er noen ting som taler for at vi må moderere entusiasmen litt, andre ting taler for at vi kan være godt fornøyde med en 2-0 borte mot Haugesund. Jeg synes vi skal være godt fornøyde uansett. Mm. Altså, vi slet mot bondlag hele veien, Stabæk tok det lang tid, Ålesund tok det lang tid før vi tok Vålerenga, det er faktisk også et bondelag akkurat nå. Klarte jo ikke å ta de tre poengene mot de heller, så de har jo hevet seg da, Vålerenga. Jo da. En tøffere motstander enn Haugesund, faktisk. Ja, så, men for all del, her skal vi være veldig fornøyde med at vi klarer å vinne noen kamp, og vi har tatt 34 av 36 mulige poeng på de 12 siste kampene. Ja, det er veldig bra. I bunnen av tabellen så
kan jo fort for øvrig nevnte Vålerenga gå forbi Haugesund i morgen. De har to kamper mindre spilt og skal spille da 17. september, så plutselig er laget fra Haugalandet, de er på kvalikplass. Ja, og det er jo en annen ting som er fint med å ligge, altså spille disse lørdagskampene, at når situasjonen er som man er om vi vinner, så legger vi press på Bodø/Glimt, som skal spille en kamp mot Rosenborg, som vel er det nærmeste de kommer et lokal derby omtrent. Så det er med, ja, skal vi se, vi heier på Rosenborg i morgen, Alexander. Tør du si det? Ja, jeg tør å si det. Rosenborg har jo også hevet seg, men... Hattrick av Adrian Pereira. Nei, men jeg tror med vikingøyne så skal vi også være bevisste på lag som kommer bak oss. Molde, Tromsø, skal ikke bare være en... ja, holdt på å si, være naive, det er vi ikke, for vi er oppe der og har da... ligger foran Bodø/Glimt nå, har like mange poeng før denne runden, så klart vi har lov til å si at vi skal ta kampen med Bodø/Glimt, så skal vi også ha blikket på de som er bak oss, men Rosenborg denne sesongen er ikke et av de lagene som vi trenger å bekymre oss for på den måten. Heldigvis. Tromsø som lå også bare 3 poeng bak Viking før denne runden, så det er ikke bare Viking og Bodø/Glimt her, det er ikke det. Absolutt. Ikke. Ja. Andre ting da vi ønsker å trekke fram fra dagen i dag, Lars? Altså, men var litt inne på det, men rammene rundt kampen er jo veldig bra. Mm. Det er jo veldig kult når vi kommer til Haugesund der, og det som kalles for Corteo kommer fra The Irish Viking. Mm. Som er en eller annen pub i Haugesund, så veldig kult med Corteo, veldig kult med supporterbåt, synes jeg også. Det er skoleskipet, nei, ikke skoleskip, men skipet, Sandnes. Hva heter det? MS Sandnes? Motorskipet, Sandnes, kanskje. Okay. Et eller annet sånt. MS Sandnes, ja, er veldig stilig å se de bildene av det, komme seilene inn da, til Haugesund, så alt i alt kjemperammer. Fylle hele kortsida, eneste som er litt pepper til FKH, eller en underlig ting de har gjort, for de har jo byttet plass på hvor bortes felt er, sammenlignet med i fjor. Og når de da lar Viking få hele den kortsiden, så er det jo faktisk rett foran noen leiligheter. Der alle leilighetene utenom en holder med FKH. For, ja, så en Viking-leilighet der, og masse FKH-leiligheter. Så jeg så jo noen var ute og klagte på at de hadde blitt kastet ting på, og litt sånn, og... Det jo, henger jo FKH-banner bak der, og det er flagg og greier, så det er fort gjort at det kan bli noe tumult. Så veldig dårlig strategi å legge leiligheter som er mulig å liksom klatre opp til fra tribunen. Så, og kaste ting ned på bortelaget supporter og sånt. Det er fordi at FKH-supporterne, de som finnes av de, ville ha da... sin hjemmetribune på den kortsiden som var bortetribune før, så da bytte de og gjorde de om på det. Ja, og det... Før den sesongen, så var det ikke spesielt for Viking. Sikkert noen lurer ting med det, men noen negative konsekvenser også. Så, men jeg vil også bare si, selv om noen ting var sikkert negative rundt det vi akkurat nevnte da, og dette opplegget med hvor bortsupporter er plassert og sånn, så på langsiden der jeg var, så var det jo en del også som satt med viking-effekter, og ja, det vil jeg bare si også at de i hvert fall som jeg så som var frivillige og funksjonærer da, fra FKH, de løste det på en veldig god måte, og jeg så liksom at en litt eldre mann med viking-skjerf spurte en frivillig fra Haugesund om hvor han skulle sitte og sånn, og det var ikke noe bråk liksom for det du går med viking-tøy og. Nei, det var veldig, jeg synes det var veldig gjestfri i Haugesund, og veldig virket som speaker, som en karakter for øvrig. Jeg var veldig fornøyd med å få ha Viking på besøk. Han introduserte, ønskte velkommen til Norges beste supportere. Han introduserte Zlatko Hovland til ære for sitt, altså til bryllupet for Zlatko.
Var i det hele tatt i veldig godt humør, spiker, selv om de tappte 2-0? Ja, når kampen gikk mot slutten, så var det sånn, det er så kjekt at dere var her, og vi er så glad for å ha Viking på besøk. Det var omtrent, han sa ikke akkurat det. Men det var litt den viben jeg fikk av hva han sa da. Så det virker som du synes det var stas at Viking hadde vært på besøk. Det er godt å høre. Ja, vi nevnte jo dette med supporterne, og en som setter pris på vikingsupporterne, det er Samuel Adegbenro, Lars, skal vi... Ja, han sier ikke bare supporterne, men klubben og alt, så vi har bare starten på det intervjuet der. Ja, så hvis man vil høre hele, så kan man gjøre det på Vikingpodden sine sosiale mediekontor. Yeah! Samuel Adegbenro, welcome back to Viking, and congratulations on the win today. Thank you very much. It's a privilege to be back to the club that I love, and they love me too, so it's very good to be back. How has the first couple of weeks been for you, settling into the team and back to Norwegian culture? Yeah, it's very, very good. As you can see, you know, it looked like I have been with the team from the beginning of the season. Everyone welcomed me well, the coaches, the staff, the fans, as I can see everywhere on internet, and the players. So it really, really makes me happy, and I'm so, so happy to be back. Avslutta den delen med en M, Lars. Ja, det blir av og til litt sånn, men det skinner gjennom at en fornøyd fyr, og veldig hyggelig å få hilse på Samuel. Veldig gøy, han... sier at du ser at jeg passer inn i laget her, og ser som jeg har vært her fra starten av sesongen, og jeg elsker, og han sier jo, the club that I love, ikke bare liksom a club, men the club, altså klubben, som han elsker, og som elsker han, så han vet at han blir satt pris på her, og det er gøy, det var herlig. Mm. Absolutt. Vi skal snakke litt om Vikingpodden sin børs, som allerede nevnt flere av de som har vært bra. Sondre Langås blir banens beste i dag, en godt gjennomført kamp som han også kroner med et mål. Ja, han er veldig solid, vi har snakket mye om det allerede, men jeg vil også bare gi kudos til Sondre Langås for feiringen han gjør. Mm. Det er en skikkelig glad gutt som, ja, jeg vet ikke om han bare vet, ikke vet helt hva han skal gjøre av seg, men du ser... Han er veldig glad for å ha skåret, og så tar han... Sånn ertefjes, holdt jeg på siden. Ja, hælen opp til hovedet og vifte, så han... Nei, det var gøy. Veldig gøy. Andre som var gode på vikingdag, men nevnte Gunnarsson, Diop for og Syver, de to. Spesielt du var imponert over Patinama, Lars, mente han nesten kunne spilt seg opp på en åtter da, hvis han holdt nivået gjennom hele kampen. Ja, jeg synes både Langås spilte på grense til åtter, kunne kanskje fått det, Patinama også, hvis han hadde fortsatt like, han var god i andre omgang også, altså. Så, ja. Men han var, jeg synes han var ekstra bra i første, og Patinama, altså, han for en fyr, både på og utenfor banen, tatt store steg, og ja, jeg håper han signerer den kontrakten snart. Håper også det. Ja, siste syveren da, Zlatko Trippic i dag, spiller seg veldig opp, har mål og assist, veldig avgjørende. Ja, altså, hva kan en si om Zlatko Trippic, som ikke allerede sagt, tenker jeg? Nei, helt sant. Vi kan bruke mer tid på det, men jeg føler også det blir litt repetitivt, for han har så mange sånne kamper der han kommer på slutten, og noen ganger avgjør det i dag, så er det bare han som punkterer. Men, ja, men han har jo den målgivende pasningen på Langås sitt mål også. Mm, gode dødballer. En spiller med skikkelig, det man kaller for impact-spiller. Det er riktig å si. Det vil være riktig å si. Og du gjør jo også intervju med Zlatko Trippic, som vi ikke skal høre på nå, men det kan folk sjekke ut igjen på Instagram X, som det nå heter, og Facebook og YouTube. Men en vi skal høre litt fra nå, det var jo da nevnte gladgutten Sondre Langås. Sondre Langås, hvordan føles det å score mål for Viking? Ubeskrivelig.
Altså, jeg har ikke skåret et mål egentlig på senere nivå utenom et mål for kuppen i Ranheim, så det her er vilt. Ja, gratulerer med det, og det var jo en solid kamp totalt sett for deg. Fortell litt om hvordan det var ute på der. Nei, altså, føler vi har solid defensiv bra kontroll, selv om at de liksom har en del ball i andre gang i hvert fall. Så, sånn sett så føler jeg, altså, jeg blir bare trygg på laget, så sånn sett går det ikke fint, vet jeg. Hvor tid fikk du vite at du skulle starte? I går. Hvordan tar du den beskjeden når du skal inn og vikarere for David Brekalo, som blir regnet som landets beste midtstopper? Ja, nei, det er ikke noe jeg tenker på sånn sett at jeg skal ut og være sammen som Brekalo. Jeg må være meg selv og prøve å være det, og guttene er flinke til å hjelpe meg på det. Så sånn sett så tenker jeg ikke så mye på det, men jeg har jo lyst til å være med og hjelpe å vinne. Og så er jeg jo fornøyd med clean sheet igjen. Ja, du har to kamper og to clean sheets nå. Nå må jo den plassen være din snart. Nei. De er ganske gode dem også. Vi får ta hva som kommer. Veldig kjekt å se at du tar tak ut på det her, og så bare to ord om atmosfæren og stemningen på bortebane. Eller vilt, det er to ord, etter ordet. Det er to ord, ja, det er bra. Ja, det er helt ubeskrivelig. Frysninger. Så bra, takk for at du tok deg tid, Sander Langer, så god tur igjen. Jo, tusen takk. Godt fornøyd, Sondre Langås. Ja, forståelig nok. Så er han jo raus da, han sier at de andre er ganske gode de også. Ja, så han så forventer ikke å starte hver kamp. Det er god konkurranse. Nei, men jeg synes vi ser liksom at altså vi skjønner hvorfor Viking ville hente han, og at vi faktisk ikke trenger å være livredd for å få karantene eller skade på de som spiller fast. Absolutt. Vi skal snakke en del andre ting, fotball, for de som elsker å høre på Vikingpodden, fortvil ikke, denne episoden er langt fra slutt, for nå er det litt sånn, ja, først litt om Viking, og så litt om Viking. Altså, ja, altså, langt fra slutt, det vet jeg ikke, men nå har jeg en mistanke om at det kommer til å bli mye av meg i monitor her, Alexander. Så ja, jeg kan jo spørre deg først dette med fairplay-tabellen, for det har det jo vært en sak på nå, da, hva kanskje Viking er best på eller verst på alt etter hvordan ser det? Ja, Viking som ligger på toppen av tabellen, de ligger på bånd av fair play tabellen. Og jeg kan jo bare si for de som lurer på hva live, ja. Nå skal du høre. Fair play tabellen er. Mm. Så er jo det en tabell satt sammen av noen kriterier som er da blant annet oppførsel på spillere, oppførsel på trenere, publikum, ja, en lang rekke da. Så det at for eksempel Felt O driver og fyrer med pyro, det teller negativt inn, selv om det er en kjempekul greie. Sondre Bjørsol som sparker Kristoffer Haugen i ansiktet. Ja, det er jo kort, sant? Kort ja. Telle inn på dette. Og hvis da Sondre Bjørsol etterpå hadde skjelt ut dommeren og gitt han huden full for å få rødt kort, så ville det gitt ytterligere negativ poeng. For dommerne lager en kamprapport der de skriver sånne ting, sant? Og da er det litt sånn generelt at ja, vikingspillerne var veldig klagete og sytete. Og det er jo da NFF sine kriterier, så det er ikke sånn at vi synes det er drit at nei, og noen av de er jo ganske subjektive, nei, unnskyld, ganske objektive også, sånn, du fikk et rødt kort. Ja, ja. Altså det er fast score, som jeg har forstått det da, så at Viking har jo nest flest gullkort, eller jeg husker ikke. Men hvorfor ønsker du ta dette opp, eller synes du det er dumt? Nei, altså det er jo det da, som er på en måte, så er det jo dumt, for det at Viking, som Erik Bjørne sier, at dette skal vi gå i oss selv og evaluere, og ikke en tabell vi vil, eller en situasjon vi vil være bekjent av. Samtidig som han sa i et intervju med oss i Bergen at vi skal hjem og være så ufordragelige som bare vi kan være før Bodø-Glimt-kampen, så jeg vet ikke, men jeg tror jo at samtidig så har Vikingen sånn godt rykte i fotball-Norge, at folk synes det er kult veldig mye av det Viking gjør, og de gjør veldig mye rett også, sånn som dette med skolebollene og Bjørne som byr på seg selv. De driver og sponsorer en annen podcast med ferietid, og liksom ferietiden til Haugesund. Altså det er en podcast som handler om Haugesund. Veldig gøy. Men så har du også snakket om dette med kynisme.
Ja, for det, de er jo kyniske, og jeg tror i hvert fall det er ganske mange elementer her som spiller inn på Fairplay-tabellen, som vi kanskje ikke skal bruke så veldig mange kalorier på å få bukt med. Og de, ja, det du nevner også da, med skoleboller og bjørne som byr på seg selv, det teller jo ikke inn på Fairplay-tabellen. Nei, og så ser du jo når Viking spilte i Europa i fjor, hva er med på at Viking ryker ut? Det er jo kynisme. Og det er jo det norske lag klager på ofte når de spiller i Europa. Og Norge landslaget har vært veldig, litt veldig under det, at de skal være så, gjøre alt så fint og riktig og sånn. Og så lenge det ikke liksom går over en grense til det blir stygt og alt sånn, altså det, alt har jo en grense. Så jeg sitter ikke og sier at det er bra at vi ligger på bunnen av Fairplay-tabellen, men jeg tror når vi skal ut i Europa, så tror jeg vi tjener på at vi har spillere som tar det der, litt det der drittsekkerollen da, på en positiv måte. Tore Pang satt her i fjor og etterlyste drittsekk i Viking. Mm. Og med positivt fortegn så har vi det nå. Kan jeg i hvert fall si for min del at av all statistikk som jeg fokuserer på at vi må være gode på, Viking må være gode på, så er ikke det her jeg heller, hva skal jeg si, fokuserer mest da, og er bekymret. Det er jo andre ting som er viktigere å heve seg på. Og i hvert fall ikke når det ikke er sånn som det var for mange år siden, at det gir en, kan gi en Europa-plass å toppe denne Fairplay-tabellen. Jeg tror Viking har fått plass i Europa på grunn av at de har toppet Fairplay-tabellen, for eksempel. Mm. Men avslutningsvis om akkurat det, så vil jeg si at det kanskje mest overraskende av alt er at Bodø Glimt ligger på toppen av Fairplay-tabellen. Det er kanskje fordi at de driver og fengsler supporterne sine, jeg vet ikke. Ja, det er... Det er nok et av de objektive kriteriene. Ja, altså, der er det jo, hvis det er noen som fyrer med pyro, så blir det utestengt i 100 år omtrent, så uten at jeg kan alt om det, og trenger å gå i dybden på det, men det er i hvert fall, de har fått mye kritikk fra egne supportere, så Viking spiller jo kanskje litt mer på lag da, med supporterne sine. Skal vi ta litt andre ting, Lars, om vikingspillere og andre vikinglag som har vært i aksjon? Ja, en liten statusoppdatering på det som finnes av viking rundt omkring. I dag, Edvin Austbø, som har gått på lån til Sandnes Ulf, han skårte mål, målgivende fra Tommy Høyland, i sin første kamp fra start. God start for han, kjekt. God start for han personlig, Sandnes Ulf, takk. Tappte kampen 2-1. En annen kamp, KFUM Oslo. En annen kamp Sandnes Ulf tappte, det var mot Bryne for en stund siden, og 3-0. Da skårte Lars-Erik Sødal, som har skårt da to mål for Bryne, og har spillet Fallenrega Sjekka, så har han spilt fra start de siste kampene, så det er positivt. Det er ikke bare spillere som er positivt rundt, Viking sitt herrelag, de topper jo som sagt tabellen i Eliteserien. Viking 2, de nest beste, topper sin divisjon. De vant i dag 5-2 mot Frøya og har 7 poengs luke til Vidar med 6 kamper igjen. Vidar har avgitt noen poeng der, har de ikke det i andre divisjon? Det har de, spilte uavgjort mot Madla denne uka. Så det skal vel en del til at Viking gir vekt i poengene. Litt ekstra tente sikkert dette Madla-laget som finnes litt lenger nede på tabellen da, skal ha nabo-oppgjør mot Vidar. Absolutt, og det er sårt tiltrengte poeng for Madla, så kjemper for å holde seg i divisjon, og de har nå en 5-poengsluke, tror jeg, ned til nedrykk eller kvalifikasjonsspill. Og Viking 2 har ikke tapt på evigheter i... Nei, det er veldig solid, og det som er litt ekstra gøy med det, at det er en... absolutt overvekt av unge spillere som har gjort det. Det har vært supplert litt med A-lagsspillere som de som har spilt flest kamper er vel Vilja Vevatne og Niklas Sandberg. A-lagsspillerne, ja. Ja, og Just Urbansic har spilt noen kamper der i det siste. Så, og det er veldig gøy å se Viking 2 spille kamp. Det kan dere gjerne prøve.
Jeg synes spesielt kanskje, altså vi har mange spennende spillere, men vi har jo Felix Taraldseth som skåret et mål nå i uka, og vi har Jørgen Galta som har litt av det samme med utrolig god teknikk og ballbehandling. Han hadde en hat-trick mot Stord for et par uker siden. Det tror jeg stemmer, og så har vi solide stoppere i Jone Berg, som ikke var med i dag, for han var med Viking i Haugesund. Var ikke han med og reiste opp i hvert fall? Jo, så han var, ja, ikke, så med, han var ikke med Viking 2, ja. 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 Han spiller jo for Viking 2, og så er han med A-laget, så han er ikke med, han, Viking 2 klarte seg uten han i dag. Ja, kanskje en del av forklaringen for hvorfor Viking 2 faktisk slapp inn to mål. Akkurat. I dag, for det er ikke så vant kost for dem. Jeg liker også veldig godt bekkene til Viking 2, med Henrik Stakkeland spesielt, som ser veldig spennende ut, så han håper jeg vi får se på A-laget etter hvert. Det var Viking 2. Viking G19 er nesten det samme som Viking 2. Veldig stort sett. Minus Vilja Vevatn og sånn. Ja. De vant mot Sandnes Ulf i kvartfinale i Køppen, og er klar da for semifinale. Så det er veldig gøy. Viking kvinner spilte kamp samtidig som Viking herrer i dag. De spilte på SR Bank Arena mot Amazon Grimstad, vant 3-0 og ledde da serien 5 poeng foran Molde, og da er det 8 kamper igjen å spille. Så de har nå spilt like mange kamper, Molde og Viking kvinner. Ja, og Molde tapte da mot Tiller. Neste hjemmekamp for Viking kvinner er 1. oktober mot Rosenborg 2. Og den kampen spilles klokka 3, og her håper jo at Viking bare fikser en eller annen løsning, sånn at du kan dra på stadion, se Viking kvinner spille, og så holde deg i området og se Viking herrer sin kamp mot Molde, hvis den ikke har reist oppover. Veldig god plan, Lars. Du orger noe, du, eller? Oppfordring gitt, tror jeg vi sier. Ok, du orger ikke selv. Nei, jeg synes ikke det er min, det er litt for, utenfor min, mitt ansvarsområde. Du skal ikke bli sånn eventplanlegger når du en dag slutter som lærer? Da er det noen som må betale godt for det, så hvis noen betaler nok for det, så... Ja, nei, men da sier vi det som du sa, oppfordring gitt, og må kanskje legge til rette for å kunne kombinere disse to da. Molde Viking kvinner klokken 15. Og så er det Viking her og borte mot Molde rett etterpå. Ja, Viking Rosenborg 2 på, ja, kvinnesiden. Ja, på kvinnesiden, ja. Så tenk å slå både Rosenborg og Molde på en og samme dag, det er jo helt, det må jo være helt magisk. Ja. Ok, det var vel kanskje nok om de andre vikinglagene, men vi har mer ting vi vil informere om. Ja, nå nærmer oss veldig slutten her. Men hold ut til slutt, for vi skal ha et intervju med Solbakken som ikke har hørt enda. Det skal vi spille av snart, men før det... Så må vi kjøre litt egen reklame, for vi driver jo ikke bare å snakke om Viking, vi lager også innhold som har visuelle kvaliteter. Ja, videoinnhold. Ja, det kalles ofte video. Og kan det være grafiske sånn bilder og sånn? Det gjør vi også litt av, faktisk. Mm, ja. Synes vi har noen veldig kule episodebilder, for eksempel 3 i dag, så får vi se om dere får se alle 3. Men i hvert fall, Torjør går i bresjen på videofronten. Han sitter og jobber med det, sikkert akkurat nå mens vi snakker. Og vi har 3 store ting som kommer ganske snart. Mange har gått og ventet på Patinama-videoen, som er filmet i juli. Det begynner å bli en stund siden. Nå har jeg fått en melding fra Torjør, og han forteller at den kommer i løpet av de 2 neste ukene, og den blir helt vill. Så jeg gleder meg til å se, jeg har ikke sett dette. Jeg var med å filme og holdt på, så det var jo veldig gøy, så det blir spennende å se. Helt vill dokumentar om Shane Patinama. Ja, kommer den, fra Vikingpodden. Og den kan bli alt fra, jeg tror ikke den blir kortere enn 20 minutter i hvert fall, men alt derfra til 2 timer kan den ende opp med å bli. Det blir spennende. Mm. Men Torjør sier i hvert fall også i meldingen at han gleder seg til å reise med gutta på tur til Haugesund neste gang, men da blir det mest sannsynlig i forbindelse med Amanda-prisutdelingen, så han har i hvert fall veldig tro på denne videoen. Beste dokumentarfilm på filmprisutdelingen i Haugesund, det får vi håpe. Den kommer da som sagt i løpet av de neste 2 ukene, og den kommer på YouTube. Så hvis du vil være blant de første som får se den, så må du inn der og abonnere.
Bra, men det kommer mer videokontent på YouTube. Yes, i dag så satte vi opp noen kameraer på, foran bortefeltet. Så noe kommer det derfra. Det er ikke sikkert det blir samme omfang som bortekampen mot Brann. Men et eller annet publikumsvideo er vel det rette terminologien der. Mm. Som allerede nevnt dette med livepodshow, der kommer det noe content, både lyd og video. Ja, og det, det blir jo da kanskje da i løpet av de neste månedene, vi får se. Men det er jo, ja, det er jo som sagt et opptak av et liveshow, så det blir jo litt jobb med å liksom finne rett format så at det funker på, i opptak. Men det kommer også. Og en liten bonus, det er at det kom frem når vi var hos Shane, at han ikke spiller så mye FIFA, men hadde veldig tro på egne ferdigheter på FIFA. Han har spilt en del liksom, opp igjennom. Så vi utfordrer han på det, og det kommer noen videoer med hva det var, gamingfilmer, Torre kalte det. Miniserie med gamingfilmer også på YouTube, for de som er interessert i det, så... Det er dere som spiller FIFA mot Shane Patinama. Du og Torje mot Shane. Ja, og kan du se at Shane er veldig gøy å spille FIFA mot. Så det var også veldig gøy for oss. Så hvis du liker å se folk spille spill på YouTube, det er faktisk en greie. Så sjekk det ut når det kommer. Jeg liker ikke så godt å se folk spille spill på YouTube, eller jeg har ikke sjekket det ut, så dette kan bli min debut. Mm. Det er jo, det kommer jo med hva... altså dialogen mellom oss, det som på en måte blir en kanskje vel så viktig del av innholdet. Ok. Da las Markus Solbakken. Ja, Markus Solbakken, dere så, de som så, ser på YouTube, så han gå forbi, og de som hørte på, hørte kanskje at det kom noe musikk, mens jeg drev intervjuet Samuel Adegbenro. Så kommer da Sondre Aukland, tror jeg, sammen med Markus Solbakken, med en svær høyttaler, der de spiller Bjørn Sol-sangen som de har lagt i lag. Og vi vet at Markus Solbakken er opptatt av musikk, men jeg valgte en litt annen vinkling på intervjuet i dag, som vi kan bare se. Så er det jo musikkkarrieren din, det var jo en sang om Sondre Bjørsol sammen med Sondre Aukland, og så kommer den samtidig som til Helge sine nye låter. Det er noen som har blitt spilt i garderoben med oss i LAN og alle disse her, ja, omspillerne. Ja, vi koser oss med de sangene der i garderoben også. Vi spiller så mye vikingsanger, så det er kjekt at det lages mye musikk rundt viking også. Du kjenner ikke til Helge, gjør du det? Nei, det gjør jeg ikke. Mysterium for alle. Ja, det er et mysterium. Sterk avslutning der. Du vil ikke spørre Markus Solbakken om hans egne vikingsanger. Han har kanskje bare en, men vi velger å spørre han om en annen artist. Vi har snakket med han om alle sangene han har gitt ut, og så fikk den Bjørsol-sangen veldig mye oppmerksomhet når han kom ut. Men jeg synes jo det var altså den 1. september til nesten feedback i ørene mine nå. Til klubben fra til Helge. Fantastisk album som folk må bare sjekke ut. Altså det, vi bruker det som intro og outro, jeg vet ikke, i dag. Det er lenge siden det har kommet et helt vikingalbum, så kult av til Helge å gi ut mange kule sanger. Det er litt sånn god humor også. Så i noe av det. Ja, altså, det er jo, jeg synes i hvert fall det er løye, og jeg vet ikke helt, altså sånn, til Helge, mannen, myten, legenden, mistet Twitter-tilgangen, og kommer med et album, og, ja, uten at noen visste om det. Så, ja, han er på Twitter. Det finnes en Twitter-bruker, men det står, hvis du gikk inn på albumet, på Spotify, så står det at han har mistet tilgangen, så... Ja, men vi har sendt han en mail da, men han har ikke svart enda, så vi får se hva... Har vi det? Ja. Ja, eller jeg har sendt en mail på vegne av oss da, så... Ok, ja. Det kan vi snakke mer om utenom. Ja, sjekk ut det i hvert fall. Ellers, så vi er tilbake. Vi er også 24. september. Ja, kan vi... Ja, i hvert fall da. I hvert fall da, ja. For da spiller Viking hjemme mot Sandefjord. Gleder oss veldig til det.
Og hvis til Helge hører på podden, så send oss gjerne en mail, så kan vi se om vi kan sette deg sammen med Markus Solbakken på et eller annet prosjekt. Det hadde vært show. Jeg vet ikke om det er i din makt, Lars, men det var et godt forslag. Vi kan prøve å formidle kontakt. Ja. Da avslutter vi denne episoden av Vikingpodden, for nå er jeg så skamtrøtt. Det er lang og kjekk vikinghelg. Ja, du må slutte å skape deg sånn. Ja. Nei, det er jo... Du må ta til deg energien som er viking, i og rundt viking for tida, og så må du ikke bli syk. Nei. Holde det gående hele natt til søndag, det skal vi gjøre, og da avslutter vi denne episoden av Vikingpodden med å si 1, 2, 3 Heia viking! Dansegolvet biter ikke. Kom dere ut på dårlig. Schaffe mit Wie ging ihr Blatt und Quitt Das Garvey war Blatt und Quitt Öwe Stadion im Mitt Sebak und Schaffe mit Wie ging ihr Blatt und Quitt Das Garvey war Blatt und Quitt Öwe Stadion im Shut up.